Mange takk, Rune Green. Så vi kommet til låtene ta og vi skulle tjåsa til klokast og høttene, da det kommer til Lashley og i førjon. Vi skulle tjåsa Årsens leiere 2020. Og domsnevnten kan nevne henne først, hun ikke hver som helst. Hon hever utnevnt trutja kandidater innanfor det allmänna og trutjar innan det privata som på og på Årsens leiere, og så er hun så valgt på sjur. Og i domsnevntene, og i år sitter Guri Høygård, hun stjåre i Visit Faroe Islands, så det Søren Brun, han stjåre i Sorøya Spjærekassa, og så det Melan Johansen, som stjåre i Landsbanka Førja. Og topp 3 kandidatene innan det allmänna, der Heser, Gudmundur Johansen, han stjåre i Idrottarhøgskolen i Sore. Det Jekvan Frøyriksson, som Førja biskoper, og så det Johanna Kjaldrafløtte, som stjåre i Husarhalsskolen Førja. Og der trutjer toppkandidatene innenfor det privata, der Åtne Jakobsen, som stjåre i SMJ, Frau Klemensen, som stjåre av teldetjenestene, og så det Sunniva Haberg Esterstein, som stjåre i Sirkus. Og jeg halde vi tenke at han privata først, halde jeg. Skal jeg lykke finne akkurat fram her. Og noen mynter, eisene, hvis jeg tar tål av bojesenter. Ja. Speklastikere. Årsens leiere innan det privata, sier domsnevnden såleis. Årsens leiere og i privata geiranon hever skapt et mennande starfsfolka omkvarve vi høvun starfsfolka nøgtseme og greion virun. Fyretøkan blomar og i støvun vøkstre og eisne tann største av sunnonsle i førjon. Fyretøkan vel rikjen, vel konsolidera og hever gå fortjærlig urslit omframt at være en veldomt og fyretrekt fyretøka av sunnonsle i førjon. Jeg vet ikke om nekker har gitt den nå. Årsens leiere setter seg mål og arbeider mye fram imot dem. Vi avgruttene, dyrve og nøyhoksan hever en eisensteg av 8 for å virke virksomhet ut landådene og i Danmark og Grønlandet. Årsens leiere hever skapet et arbeidsplass her plass for høyt utbildende einsteklingen som samstundes arbeider som et li og løser komplekse oppgaver. Oppgaver som et framkomme velfører samfunnet krever løster. Årsens private leiere Åtne Jakobsen, stjåre i SMJ. Det var ikke et år, men det som jeg har å si, jeg har faktisk ikke å huske senter om, jeg kjenner nekker i hver SMJ. Vi en verskåringer fyrtøkker, som 30 år gammel, pappen stående henne for 30 år siden. Og jeg stod giver og drev det å gjøre, og han døg i 2003, og jeg tok giver bare ta om til skiftet da han døg. Ja. Og så vet det ble jeg som han var vjersfyrtøket, han kom hjem fra Danmark og lukket som breit opp på Nutsjøen. Det var akkurat fyrtøket begynte i åren, men i alt det, da han begynte ta hver til alle starfolk i Ratsjøven i førjen, under touch. Og nu det kanskje om for 2, tror jeg. Og det som vet lukket som, så har vi vært vi i snær nok så langt, og for noen år siden så sier jeg, nå må jeg helst gjøre noe annet, eller prøve på noe annet, prøve å satse på noe annet.
kjøpt så tvær fyrtøkker, og vi løtter sammen via SMJ, og vi yngste at være rådgjøver innenfor installasjoner, så sexet som det er. Men vi velger, og det jeg sier, at vi kunne rådgjøve eller råkne på alle hoksende tøkkene. Og det er jo så eisen vurse, det er fra Jøsleierskipene til IoT, som det er i det. Vi hjelper Klaksvik kommune til dem vi at fyrreger til Smart City, innenfor fra Torshavn kommune her. Men så, det slett vi sitter akkurat nå eisen prosjekterende ha isolasjonsstov via landsjøkrosen, vi gjør en trykka orskestø og sånt. Vi vi i byggasskipene, vi vi i en vindmiddelån til Banterivre, og vi vi i nekvån imeskån verskatland. Jeg pleier ikke å si at jeg tar i reipe, det sier ikke sånn ekko folk som er, at vi er nesten en aksje i øtlen verskatland i førjen, og på ankram mat. Men det er så kjørst her at vi har kunnet mente oss, men det er ikke fullt og helt på at det er alle som er vurst oss. Og det som alltid er spennende, til at slippe at være vidt, til mennene, det første samfunnet, og at så være ut om landtåtene resten. Ja. Jeg kan si at vi tatt gjerne Fina Vidjan Søstervike, helt ur Tasmanien, til fjellet her som ønsker at samstarve av Jokkon, i mån til alle støyer, og til tog at vi slått å gjøre sånne prosjekter i førjen. Så alt det her er halda videre og spennende, men jeg kan så eisen avtøkke, vi tar kanskje bare 100 kunder. Så det er ikke tallet kunder vi får etter. Men til nøkten eller støtten av prosjektene og det som vi søker nå litt. Men til rett som Alva sier, det er ikke vel til setten i Arne, så men vi eisen tror jeg vekser inn i himmelen, så vi holder bare av. Og startfølelsen til godt til dem. Takk for det. Jeg har lukket vite om henne som var innstilt til Årsens leiere innenfor det private. Det var Sundva Haberg, Esterstein og Frau Klemensen. Er nærkere at du kunne her? Ja, kom at jeg får dere opp her sammen. Ja, her var begge her til å ha gått for blommet til seg hanta. Og jeg hadde vi gjort dem det klapp, hadde jeg. Ja, hatta var så de som var innstilt og han som vann, altså heiren som Årsens leiere. Ja, de kunne bare sette at de kunne natter. Og så er vi kommet til allmänna, og her var det så leies at det var til innstilt av, det var Gudmund Johansen, som er stjåre utrettarhaskolen i Sore, Jekman Fruriksson, Førja biskoper, og Johanna Achaltrafløtte, som er stjåre husarhaldsskola Førja. Og så halte jeg de hadde rett av papirer her, og den røtte myndene eisene. Hesen leieren ser møvelager fram om forengar. Han har særlig god evne å vise tålseme. Jeg vet ikke hvordan må ødler tålen her, eller hvordan, at han må oppstille av her. Særlig at han i herres leikar og sjånar meg bresta sammen. Når alle føringar har en mening om hans starvsøkje, og tog krevet av leieren at han er folkslig og fyrekommende. Og hovast er sinter doler er og evnene at lusta gå. Han ser hinn einsteka er til stier og er beina samra veleia. Som er halta at starvsøkje skal være som det har vært i mer enn 1000 år. Ånder halta at det skal brøytas og være som tøyen er i det. Det eneste som ikke brøytes ved tøyene er at brøydingar henta, og såleis er eisni av arbeidsplassen og tja hesson leierne. Årsens leiere meknar at hitja atter etter, da han setter kosene fram etter, og at flytta sitt arbeidsøkje trygt fram av lei. Tøy hever han alit med sine starvsfolk, og ikke minst tjallansens borgaron. Han er kveitjande at vera saman vi, hever året i sinne makt, og er i årsens ratta tøtninge hagst til embedesmever. Årsens allmenne leiere 2020 er biskoper Førja Jekvan Fruriksson.
Jeg sier tusen takk for høyren til at man var nomineret og så nå kommer så lengt at man kom inn omstrykene. Det er jo enda mal til åkene vi skulle nå målet. Og en ære stryker ganske, og jeg tar ikke også en synergi for at Kipa Fyrsen er var vi som fyrleser halter jo annet godt ta det byrja og sønner tog. Men jeg vil si at jeg er mjuk grifsen, jeg har nekk år kunnet ta oss lunch, akkurat fyrtøkka som er en kyrkja i Sipunden, så henne kjenner vi, og ja, det er nekk godt å si, men jeg vil først og fremst si også takk til starsfølelsen. Jeg er løtter til det som jeg er kommet til. Vi ser at hun har liksom starsfolken og presten, og akkurat firma er imot til det som henne allmenn og firmaene ikke har, det er at har man ikke over innenfor det, så slipper man ut. Og tog jeg det en størst kjenstur av styrer så løs at man får løy over innenfor og enda kjalta for det. Vi har også nek starsfolk ute i landet som gjør et størst og mye arbeid, så vi er jo ikke så nek lønt, kanskje bare en fjørete, men vi er jo en 600 som starver det og daglige og hver vik og i kyrkene. Og at jeg er kommet så lengt som jeg er kommet på nå, og jeg vet at jeg vil komme løyla lengt. Altså, jeg må faktisk være ute om landåtene hvis jeg kommer langt. Så til tøymene takke at tusen takk alt såmål og folk, bare kyrkjefolk og frukyrkjefolk. Det er vel den kunne det halda vi først er fanatisk da vi takker året, men vi vet så godt til at det er føringer til enn bare vidt folkekyrkjen. Og ser det godt og godt forståelse mellom kyrkje og øysene, ja, vi har ikke snakket ateister før, men det er ateisterne som er og frukyrkjer og LGBT og så videre, selv om man er stokkonservativ, så har vi mekkene haft samskifte gengande og skal viring mot alle mennesker. Da har vi hørt og tjonabandsloven og 4 for jeg tenker henne. Da har vi hørt 2 balkar i Førjun som satte nøy til diskriminasjon. Det var føreska folkekyrkjan og ateistene. Takk for det. Og så atler jeg vite om Gudmundur Johansen og Johanna Kjaldrafløtte er her. Ja, han var her, og Johanna var her. Så jeg snitt opp og få en blomme til seg. Ja, et klapp av trett. Ja, nu kan du se det ikon, ja. Og tid som gjør det størstensleier og tid som er innstilt leie, jeg ta og det her Eliot her i salen, så skulle tid lykke være etter til myndatøyge her, men bare rolig tid skulle nok slippe av sted, det er ikke problem. Hvis nere leier der, han er at enda kommer, så er hens fyrre holdleikeren, ta ver så leis at ha ver en drikker at heira årsens leieron, han ver nere i resepsjonene, så tid er velkommen å få til en drikk og ha til å halte etter her, sammen vidt om. Og jeg skal eisen minnes å si fra eisen at jeg ble ute her av vaklenon som det eiter, det vinnan, ble jeg eider vinnan, så ikke aldri når vi gjør det, og tid er velkommen å ta det her vi eisene, det snur seg om årsens leiere og tar lottakerne som er her. Og det har vært et afterparty, og Katrine Kristiansen, taxabilene tar boje 8-4. Ikke bare veien, men det har vært klokken 16. Ta börja da her nere. Jeg vet ikke når taxabilene er ferdig. Hva søtte ditt?